Då hälsar jag Ole Marius Hylland välkommen upp på scen, som ska tala om digitalt kulturarv och digital kulturpolitik från ett norskt perspektiv. Hylland arbetar med kulturpolitisk och kulturhistorisk forskning vid Telemarks forskning i Bø. Varsågod, välkommen. Tack och tjena. Jag har ekonomiserat titeln som ni ser. Så jeg slapp å si digital og kultur to ganger, for dette henger veldig tett sammen. Jeg skal forsøksvis si noe om dette fra et norsk perspektiv. Jeg regner med at dere forstår norsk ganske godt. Jeg så en landsmann Skavlan oppe på tabla her før, så vi har jo fått et litt større norsk og svensk språkfellesskap. Det er bra. En ødeliten advarsel. Hvert år så har vi på min institusjon et kurs i det å holde og bruke PowerPoint, og da får vi alltid høre at vi skal ha så lite tekst som mulig, og så mye bilder som mulig. Jeg har ikke klart å følge opp det rådet helt, så det kommer til å være en god del tekst, det beklager jeg. Men uansett, tema er dette. Hva skjer når man pakker sammen kulturarv og digitalisering og demokratisering og kulturpolitikk og forvaltning? Hva er det som finnes i den miksen der? Jeg har vært litt interessert i det fordi jeg er utdannet som kulturhistoriker og har arbeidet en god del med kulturarv som byråkrat og har i de siste årene forsket på kulturpolitikk. Og da blir man interessert i å se hvordan disse tingene henger sammen. Et spørsmål da er jo da, hvordan fungerer forvaltningen og byråkratiet og visjonene og verktøyene som denne politikken er sammensatt av når kulturarven er digital? Og hvilke endringer er det vi kan se over for eksempel de siste 20 årene? Det var veldig feil, skal vi se. F5. Ja, vi er tilbake. Hvilke prinsipielle endringer er det vi ser når kulturarven avmaterialiseres og mangfoldiggjøres ved digitale verktøy? Og en annen sak som jeg synes er verdt å diskutere er nettopp det her med hvilke rolleforskyvninger og maktforskyvninger er det som følger i kjølvannet av den prosessen som vi alle er veldig godt kjent med, digitalisering av kulturarven. Hvilke aktører er det som finnes, og hvilke er det som får nye roller og nye funksjoner? Så det jeg skal forsøke å pakke inn i denne halvtimmen i stigende rekkefølge er først litt om status, litt om historie og utvikling, litt om forvaltning, og i den siste delen litt om demokratisering og autoritet og endring i det bildet. Og her er det noen kjernebegreper som vi hele tiden forholder oss til. Vi kan jo kjapt bare forsøke oss på noen definisjoner av det, som er litt sånn operasjonelle og litt smale kanskje. For det første så er jo kulturarv, tenker jeg, kort fortalt de objektene eller dokumentene som man mener er en kilde til fortidsforståelse, og som ikke minst forvaltes av en eller annen type kulturarvsinstitusjon. For her tenker jeg at det er viktig å ha med at institusjonene er en av de viktigste medskaperne av kulturarven, som skaper verdien i det den inkluderes i institusjonen. Og så har vi en kulturpolitikk på dette området, som benytter offentlig tilskudd og reguleringer og organisering og prosjekter og tiltak. Og så har vi en minste felles definisjon av digitalisering som en teknisk prosess der man kan gjøre analogt innhold digitalt lesbart. Bare for å begynne helt i det enkle. Men så var det det med status. Da kunne vi gjort det veldig enkelt fra et norsk perspektiv og rett og slett bare vist til denne rapporten og vært ferdig med det, for i fjor så gjennomførte eller publiserte den norske Riksrevisjonen en undersøkelse av digitalisering av kulturarven i Norge. Og jeg synes jo den rapporten er interessant av flere grunner, blant annet fordi den synliggjør en utvikling kulturpolitisk, nemlig at Riksrevisjonen har en ny rolle også på det kulturpolitiske området. Mange vil jo kanskje si at de blander seg inn i noe de ikke har noe med å gjøre, men det er uansett en aktør som har hatt veldig mye å si for en del statlig rapportering og statlige vurderinger på kulturfeltet, både innenfor og utenfor kulturarvsområdet de siste årene. Og det denne rapporten sier, er jo for så vidt relativt nedslående. Den sier for det første, dette er sitert på nynorsk, for rapporten er på nynorsk,
En stor del av kulturarven fremdeles ikke digitalisert, og det mye av det materialet som digitalisert som ikke tilgjengelig for publikum. Departementet, i betydningen kulturdepartementet, har i liten grad fulgt opp dette arbeidet. Sektorene, arkivverket og museumsektoren, har ikke prioritert arbeidet som forutsatt, og håndteringen av digitalt skapt arkiv ikke tilfredsstillende, og det heller ikke etablert felles løsning for langtidslagring, ifølge Riksrevisjonen. Så kort oppsummert sier de da at det en ufullstendig digitalisering, det manglende prioritering og styring, med andre ord, som de opptatt av, et misforhold mellom målene her og resultatene der, og i enda mer spesifikk forstand, regjeringen og forvaltningen har ikke sagt det, eller gjort det som Stortinget har sagt at de skulle gjøre. Men dette kanskje bare en del av historien. Dette en såkalt forvaltningsrevisjon. Jeg vet ikke om det begrepet gir mening i Sverige, men den viser jo ikke hele bildet. Men den kanskje et utgangspunkt man kan ta for å se hvordan ting henger sammen og hvordan det står til. Jeg litt opptatt av å kunne kombinere de perspektivene som sier at alt nytt og ingenting nytt. Og jeg tror når vi ser på kulturarvsfeltet med digitale briller, så får man en slags kombinasjon av at her går alt i rasende fart, og så får man av og til en følelse av at her står det jo helt stille. Jeg jobbet i en lengre periode i den norske myndigheten, vil man sagt på svensk, ABM-utvikling, hvor vi blant annet publiserte denne rapporten i 2006, som heter Kulturarven til alle, digitalisering i ABM-sektoren. Og jeg tror av og til det opplysende og fornuftig å gå litt tilbake til vår nære fortid og se hva vi sa og mente og syntes var gode ideer for en kort stund siden. Og det ikke så lenge siden jeg så denne rapporten på nytt, og jeg synes at det ikke så mange nye gode ideer som har kommet siden da. Mange av prinsippene og premissene og visjonene og tiltakene beskrevet allerede for en 10-11 år siden. Og hvis vi går 10 år tilbake før det, så kan man også i veldig stor grad kjenne igjen og få en déjà vu-følelse på perspektiver som ble dratt opp. Museologen Susanne Keen skrev for eksempel i 96 at i 95, det var da museene ble digitale. Og hun skriver også at hun stiller seg spørsmålet om dette virkelig vil forandre museene på en fundamental måte, og om museene kan ha råd til å se bort fra denne teknologien. Og mye av det som hun og de som var i den aller tidligste digitaliseringsoptimismen skriver om, fremdeles veldig lett gjenkjennelig. Men det altså en ganske lang historie, et ganske tett og nært og historisk forhold mellom kulturarv og digitalisering. Og et perspektiv som jeg tror fornuftig, eller interessant i hvert fall, det at kulturarvskildene var jo blant det tidligst digitaliserte materialet. Og for oss som har hengt litt på internett over en litt lengre periode, så var det jo sånn at før nettet ble kommersielt interessant, så var det ganske store mengder fritt tilgjengelig kvalitetsinnhold til stede på nettet. Blant annet fordi det var ikke rettighetsbelagt, det hadde en viss kulturpolitisk interesse, en viss offentlig interesse, og det var tilgjengelig for de spesielt universitetsmiljøene som var pionerende på området. Prosjekt Runeberg har holdt på lenge, og viser kanskje at vi har holdt på med digitalisering av kulturarv i Norden i kanskje 25 år, hvis ikke mer. Og så litt over til det som jeg fremdeles synes mulig å kalle en ABM-sektor, selv om det begrepet mer eller mindre avgikk ved døden, når ABM-utvikling avgikk ved døden, som jeg skal komme litt tilbake til. Veldig kort fortalt så det jo sånn at vi har en omfattende digitalisering gjennom Nasjonalbiblioteket. For et par måneder siden så blir den digitaliseringsarbeidet mer eller mindre lansert som i hvert fall et stykke på vei ferdig. 250 000 digitale bøker. De fleste bøkene publisert på norsk før 2000 digitalt tilgjengelige. Og en stor digitalisert avisdatabase.
Og der synes jeg de fortjener stor skryt. Det har for eksempel gjort at jeg i en helt annen del av virket mitt har hatt anledning til å fritekstsøke i frakturskrevne teateranmeldelser fra norsk 1820-tall på et kvart sekund. Og det veldig imponerende, både teknisk og demokratiseringsmessig. På arkivfeltet så har vi hatt et digital arkiv siden 98. Og i hvert fall, hvis man skal tro deres egen reklame, den mest søkte eller brukte kulturarenaen digitalt, målt i besøkstall. I museer så har det vært digitalisering mer eller mindre siden 93. Det begynte med noen forsiktige forsøk med å digitalisere fotosamlinger i åpenbart alt for dårlig oppløsning med ettertidens lys, siden kataloger og siden digital formidling. Museene fortjener kanskje litt ekstra oppmerksomhet her, fordi det den kulturarvsinstitusjonen som har tatt ideene om det sosiale og demokratiske potensial lengst. Og hvis man ser på de norske kulturpolitiske og museumspolitiske dokumentene de siste 20 årene, så jo formuleringene veldig gjenkjennbare helt tilbake til en offentlig utredning i 96, som la vekt på den store betydningen det som da het IT hadde for demokratisering av kulturarvsmateriale. Ok, så litt om forvaltning. Hvis man ser litt sånn overordnet på norsk kulturarvsforvaltning gjennom disse digitale brillene, så tror jeg vi godt kan kalle det et lappeteppe. Og det har litt med sånn tekniske forvaltningsstrukturer å gjøre, blant annet fordi vi har tre departementer som har et ansvar, pluss de underliggende etatene som har sine ansvar. Vi har regionale og lokale aktører, vi har en rad prosjekter og tiltak og tjenester. Og spørsmålet jo da, hvor og av hvem det kulturpolitikken føres på det området? Jeg tror det fremdeles riktig å si at departementene har vært relativt tilbaketrukne. I et tidligere arbeid så har jeg forsøkt å sette opp en oversikt over dette. Den muligens litt utdatert, men jeg tar den med likevel, for den illustrerer litt av mangfoldet. Dette selvfølgelig alt for liten skrift og sånn. Den mer en visuell funksjon, bare for å illustrere noen av irrgangene i kulturarvsforvaltninga, hvor vi har tre departementer som har hver sine etater, direktorater og nasjonale institusjoner som igjen forvalter eller har ansvar for ulike enheter som igjen har tjenester og prosjekter. Noen av disse ikke aktuelle lenger, noen nedlagt, noen fungerer og så videre. Litt av poenget bare for å illustrere at en samlet forvaltning kan man knapt nok forvente med den strukturen man faktisk opererer med. Men hva mer kan en sånn type oversikt si? For det første så har det jo i mange år vært en gjennomført tredeling, hvor vi har hatt et kunnskapsdepartement som har hatt sitt ansvar, et miljøverndepartement med et riksantikvar som har hatt sitt ansvar, og et kulturdepartement med sine museer og arkiver og biblioteker med sitt ansvar. Og spørsmålet om det har vært mulig å ha en samordning og koordinering på tvers her, og hvorfor ansvaret spredt. Man kunne jo vært fristet til å tenke at det rett og slett sånn at dette kulturarvsbegrepet så uklart at her fordeler det seg i byråkratiske irrganger. Det tror jeg ikke stemmer. Det handler mer om praktiske hensyn som ligger i juss og regulering og forvaltning. Og så kunne man stille spørsmålet, det sånn å forstå at her har man veldig ulike ideer i all denne byråkratiske finurlighetene? Det tror jeg ikke, for jeg synes å se at der har vi operert med et ganske konsistent sett med ideer om kulturarv i mer enn 20 år. Og jeg synes å se at det tre ulike demokratiseringsideer som har funnet sammen og blitt gjentatt på stadig nye måter, men med det samme innholdet gjennom i hvert fall 2-10 år. Det ideen om fri tilgang til digital informasjon, open source creative commons, og så det den gode gamle kulturpolitiske ideen om kulturell demokratisering og kulturelt demokrati, altså både at alles kultur skal inkluderes og at alle skal ha tilgang til den gode kulturen som vi alle er enige om viktig at finnes og man har tilgang på.
Og i tillegg så tror jeg også man har puttet inn en del sånne historiefaglige ideer om at historien skal ses nedenfra gjennom lokal historie og sosial historie og det som heter oral history og så videre. Og da synes jeg det verdt å minne om min gamle arbeidsplass. Litt fordi jeg stadigvæk lurer på hvorfor det gikk som det gikk. Fordi dette var, uten at jeg har liksom hele forvaltningshistorien i Norge present, så tror jeg det en av de direktoratene eller etatene som har hatt det korteste livet, som var opp som en løve i 2003 og ned som en skinnfell i 2010. Og hele poenget med ABM-utvikling, det var litt som Riksantikvarieembetet akkurat presenterte. Det skulle være en nøkkelaktør for norsk digital kulturarvspolitikk. Det skulle samle og koordinere utviklingsarbeidet for alle disse tre kulturarvsektorene, både A-en og B-en og M-en. Og helt fra starten så var det nettopp IKT, som det først ble sagt, og de digitale tjenestene som ble vurdert som særlig viktige. Og det litt fristende å igjen da lære av vår nære historie, og kanskje vurdere ABM-utviklings vekst og fall som et eksempel på hvordan den offentlige politikken forsøker å være en digital aktør. Fordi det ikke så lett, for i den samme perioden så var det jo sånn som vi alle vet, at Google dominerte etter hvert all form for søking. Det ble en aktør på kulturarvsområdet, som jeg skal komme tilbake til. Sosiale medier ble alt over skuene, alt over skyggene og alt tilstedeværende. Nettet ble dominerende for nyhetsformidling, strømming for kulturell distribusjon. Alle disse tingene som vi kjenner så godt og er nesten litt lei av å snakke om, det ble på mange måter allmenngjort og fikk enorm betydning i den samme perioden som ABM-utvikling forsøkte seg. For spørsmålet hvordan kan en statlig stør respondere på utviklingstrekk som det har? Og kan det det i det hele tatt? Det et åpent spørsmål. Og det finnes noen uløste spørsmål i kjølvannet av en sånn historie. For hvordan det man da på best mulig vis samler kompetanse på både digital teknologi, på samlingsforvaltning, på museumsformidling og kulturpolitisk og strategisk tenking? Og hva skjedde med den strategiske tenkingen som i sin tid var en del av kjerneoppgavene til ABM-utvikling? Og et litt mer retorisk spørsmål. Ligger det noe i politikkens og forvaltningens organisering og prestisje som hemmer mer enn fremmer godt samarbeid om digital kulturarv? Der jeg fristet til å si ja på de siste spørsmålene. Ok, jeg håper det forståelig. Jeg håper teksten lesbar og sånn noenlunde lesbar og forståelig. Det siste momentet som jeg skal bruke litt tid på her, det handler om demokratisering og digitalisering og autoritet. Fordi denne kulturarvspolitikken som har sine reguleringer og forordninger og så videre, den handler også om disse litt større spørsmålene. Fordi utfordringene som man møter her, det jo det nødvendigvis at vi har nye formidlingsformer, vi har nye roller for allmennheten. Og den tradisjonelle inndelingen som vi allerede i en årrekke har snakket om at utfordret, den finner kanskje aldri helt ut av hvordan skal inndeles. Og det gjelder spesielt forholdet mellom formidling og dokumentasjon og bevaring, altså kjerneoppgaver for de fleste som sitter her. Disse ordene som vi har hørt fra scenen opp til flere ganger i dag blant annet, de utfordrer oss på nye måter. Og vi ser også både pessimistiske og optimistiske vurderinger av denne nye rollen til publikum, til folket. Vi har begrep som «the wisdom of the crowd», altså sammen vi sterkere og klokere, og når vi plasserer alle vår kollektive innsikt og kunnskap sammen og nysgjerrighet, så skaper vi noe som mer enn summen av delene. Men vi har også den litt mer sånn pessimistiske titlen i boka «The Cult of the Amateur», at alt amatøriseres og alt blir tilgjengelig for alle. Så vi finner fremdeles en slags dualisme i synet på om denne totale demokratiseringen er den eneste fornuftige løsningen, eller om det også representerer et slags problem. For jeg tror det to kulturpolitiske konsekvenser av digitaliseringen av kulturarven. Og den ene rett og slett at autoritet forskyves, og den kanskje forskyves på måter som ikke så innlysende som det kan se ut som.
Og litt i tråd med det, så det også en forskyvning av autentisitet, eller av betydningen av autentisitet. Jeg skal si litt om begge de konsekvensene. For det ene så det jo sånn at styrkeforholdet mellom hvem som har tilgang på og formidler og distribuerer og teknisk har innsikt i kulturarven endret. Vi må igjen nevne Google og Wikimedia Foundation, vi kunne nevnt andre også. Og her det også igjen noe å lære av en nær historie, fordi når jeg begynte å se litt på det her for noen år siden, så var det sånn at det opprinnelige Google Books-prosjektet sa jo at de skulle digitalisere alle bøker i verden. Og det synes jeg var en fascinerende ambisjon, fordi det den største ambisjonen det mulig å ha. Absolutt alle bøker i verden ute til evig tid skal digitaliseres og legges ut. Men sånn gikk det ikke. De møtte nødvendigvis på en rad opphavsrettslige problemer, ikke overraskende. Så nå den, jeg tror både brukbarheten og ambisjonen og kanskje effekten av det gigantprosjektet vesentlig redusert. Men det det også noe å lære av. Det har vært en maktforskyvning i et par retninger, både mot amatøren og mot de internasjonale selskapene. Og begge har blitt kritisert. Den ene i retning av The Cult of the Amateur, og den andre i retning av The Googlization of Everything, som var titlen på en kritisk bok for en god del år siden. Men det uansett sånn at den autoriteten som ligger i kulturarvsinstitusjonene, den har både blitt utfordret av teknologien, og av amatøren og av de internasjonale selskapene. Og dette, det litt av poenget med å dra det opp her, dette har også konsekvenser for det kulturpolitiske handlingsrommet som de ulike myndighetene vil ha. Og så en kort sveip innom det som nå heter Google Cultural Institute, bare med et par sitater av hvordan ambisjonene kan formuleres. For dette hvordan de selv presenterer seg. Not for profit initiative, som da samarbeider med kulturorganisasjoner for å bring the world's cultural heritage online. Free tools and technologies for the cultural sector to showcase and share their gems, making them more widely accessible to a global audience. Og like fullt, misjonen, the mission to organize the world's information and make it universally accessible and useful. Så noen ambisjoner beholdt, for å si det litt forsiktig. Men dette jo kulturpolitikk. Altså, dette jo akkurat det samme som enhver vesteuropeisk kulturpolitikk kunne formulert. Det handler om tilgjengeliggjøring og demokratisering og distribuering av kultur og kulturarv. Og det veldig mange, jeg tror, i flere land som har hatt litt sånn uavklarte diskusjoner av hvordan man skal forholde seg til Google. Jeg tror det kanskje Google representerer her, som det også verdt å tenke på, hvis man skal lære både historien til Google Books og også til Google Art Project, at forutsigbarheten ikke nødvendigvis så stor som man kunne ønske seg. Google Book Project ble vesentlig nedskalert på grunn av opphavsproblemer. Ambisjonen til Google Art Project, som skulle digitalisere og synliggjøre i gigapixel-teknologi store deler av den vestlige verdens kunst, ikke bare den vestlige, hele verdens kunst, fikk også et veldig sterkt redusert ambisjonsnivå etter hvert. Og spesielt når museene selv klarte å få en digitaliseringsteknologi som begynte å komme litt på høyden, så betydningen sank betraktelig. En annen type forskyvning av autoritet kan vi kanskje si på denne måten, at digital kulturarv den må verdilades og autoriseres og legitimeres på andre måter. Og som en museolog har sagt det, autoriteten og ansvaret blir i langt større grad plassert i hendene på seeren, eller kikkeren, eller klikkeren, eller hva vi kaller det. Og vi må jo aldri komme vekk fra den her verdiladningen som ligger helt implicit i kulturarv. Kulturarv og kan knapt nok være et nøytralt begrep, fordi den verdiladet som troverdig og autentisk, selv om den omstritt på ulike måter, som faglig legitim, og samtidig som den oppfattes å være vår alles, og da skal være tilgjengelig for alle, kanskje også påvirkelig for alle. Og poenget at de nøkkelområdene som ligger i det, de får ny mening i og med
digitaliseringen. Og med det så mener jeg vel å se også at det en forskyvning i forholdet til denne kulturarven som autentisk. For til synlaten så det jo sånn at vi opererer fremdeles med to ganske konsistente ideer. På den ene siden, og dette i anførselstegn, for dette en minste felles multiplum av hva man alltid sier, at det viktig å motarbeide materiell og kulturell forgjengeliggjøring, fordi kulturformer og kulturprodukter en bro til det fortidige som vi utvikler oss på grunnlag av. Sånn kunne man sagt de fleste steder. Og det neste punktet som man alltid fremover i en eller annen form eller ikke, jo at i demokratiets navn så skal denne arven være tilgjengelig for, brukes av, representere og kanskje også påvirkes av alle. Men så kommer disse to bevegelsene som ødelegger noe her, både at det en vektlegging av det autentiske som kanskje går i retning av vektlegge det demokratiske, av tilgangen, og en forskyving av et arbeid med kollektiv identitet til individuelt identitetsarbeid, for alle kan finne sin farfar, sin opphav, sin bakgrunn, sitt sted. Identitetsarbeidet blir individualisert på en annen måte. Og det altså normativt og konstruert, og det har til og med kulturpolitikken anerkjent. Og på grunn av disse forskyvninger i makt og innflytelse, så jo dette et, synes jeg i hvert fall, et særlig relevant tema for en offentlig politikk. Og jeg synes det mulig å si dette, at accessibility is the new authenticity. Fordi dette handler både om at vi har et endret forhold til eierskap. Dette et sitat fra det danske museum for kunst, Statens museum for kunst, tror jeg. When cultural heritage is digital, open and shareable, it becomes common property. It becomes a part of us. Poenget uansett at eierskapet blir flytende, det blir kollektivt. Noen vil kanskje hevde at det blir umulig. Det finnes en bok som handler om digitalisering som heter The End of Ownership, fordi poenget med å eie noe blir meningsløst, hvis man fortolker det strengt. Men så det også sånn at kulturarvsinstitusjonene, de jo i the authenticity business, som noen har sagt. Og det jo da en legitimitet som ligger opprinnelig i å forvalte autentisitet, mens digitale aktører kanskje i større grad får legitimitet gjennom å forvalte og produsere tilgjengelighet. Og da skal jeg være så ubeskjeden at jeg siterer meg selv til slutt. Det litt fordi jeg oversatte ikke sitatet, men uansett. Hva det jeg sier her? Jo, jeg sier det at når disse kulturarvsinstitusjonene har en økt digital presence, så det også produsenter og garantister og voktere av access. Og i et digitalisert kulturmiljø, environment, så blir tilgang, access, både en kjerneverdi og en vare som kan gis og eies og deles og kjøpes og leies. Og det må vi nødvendigvis ta innover oss. Takk. Takk. Takk så mycket. Som litteraturvetare och svensk litteraturvetare så är vi väldigt avundsjuka på er i Norge för att ni har digitaliserat all litteratur tryckt på norska i Norge också. Mm. Och det är fantastiskt. Får flytta dit och börja forska där istället. Är det någon som har någon fråga eller kommentar? Tack så mycket. Ja. Tack.